Hvordan barnesikre iPad? Åpne opp innstillinger og ta deg videre til restriksjoner. Ved å aktivere restriksjoner kan du selv generere en firesiffret kode og dermed velge hvilke apper som er tilgjengelige for barnet ditt. Det er også her man forhindrer at barnet ditt gjør kjøp inni appen. Ved å huke av programinstallering forhindrer du Mini i å laste ned egne apper. Og under nettsteder kan du sette opp hvilke nettsider som er tilgjengelige. Under begrenset tilgang kan man barnesikre hjem-knappen. Ved å slå på begrenset tilgang fungerer hjem-knappen kun ved 3 trykk og en oppgitt kode. Dette forhindrer at barnet ditt går ut av appen hun eller han holder på med. Lykke til!